Vi tar uten diktafon. Sånn. Da blir det live. Nei. Det er så kjedelig uten diktafon, altså. Ja. Har du diktafon? Det er flere diktafoner på huset. Improviser! Ja, vi prøver. Dere er veldig flinke til å være stille. Det er veldig fint når vi spiller, men når vi ikke spiller, kan dere bare prate. What if she knows?
Cool lights in the shakes of towns, it's all the same. Now I have a name.